Nei, vi kjører et nytt take. Jeg må bare spole litt. Den 26. april så skal vi gjøre om hele Nes Kulturhus til et stort platestudio. Vi skal ta med alle artister til Snacksville Recordings, og vi skal ha et kjempeshow og spille inn en liveplate. Og vi trenger at hele Nes publikummet kommer og blir med på festen. Dette blir moro. Dette blir moro. Dette blir moro. Don't be. I got you.